landing på powerbank for powerbank for deg. Velkommen til Norsk Opera. Orfus angår metaforer og symbolikk I operan. Orfus fra Norsk Opera. Det snakk om da metaforer og symboler. Vi tar for oss, kan vi spørre til høyre. Det suksessfaktoren som vi legger dette på Orfus kostyme I akt 2. Det jeg allerede sagt egentlig. At det tre av hans føttene, legenstilen og ansiktet og aksjonene. Tre egenskaper hos Orfus som symboliserer gjennom det andre akt og som kan føle kan bli følge etter hvert. Videre. Vi har hatt på en avgåndskiftelig ansikt. Har han jo. Fordi han avviser et kreativt aspekt av mennesker. Ansiktet, emosjoner. Ansiktet, metafor for emosjoner da. Penisen Fordi han avviser alle disse tre. Aspekten av menneskelige tre. Det vil her være. Ja, til akt 3 vil jeg her snakke om resignasjonen som kunstnerisk potensiale. Das große Nein som lever I sorg. Altså, hvis jeg tar på det, tar konkret det vi mener. Så det kommer det. Når vi nå ser at Orfus metafor for samtidsmusikken. Og Eurydike metafor for sjangen opera. Og når da Orfus ser Eurydike I øynene, så forsvinner operan bare. Hades, ja, Hades, dette Hades, kan eventuelt være musikkkritikken, musikkhistorien, eller Meinadene. Som river Orfus I fillebiter, synes det kan tolkes som toppmusikken eller byen modern, eller andre som ikke tåler vår suksess her I norsk opera. Men navnene, ja, for å bare forklare meg navnene, for det jo ganske få som vet at det kvinnelige liksom hekser som flyger gjennom vinden, og ofte forbundet med døden, litt som gribber, og sjalu, jeg drikker litt for fort, så jeg forsvant den. Et hovedkonfliktproblemstilling vi ser altså nå Orfus ser Eurydike. Orfus ser Eurydike I øynene, så forsvinner. Det begge to, det umulig å møte de to, samtidsmusikken og opera. De kan bare begjære, kan ikke spise. De kan ikke bare spise eller ta helt inn, sånn som I kjærligheten man må gi til den andre litt fri. Ellers da forsvinner de like fort, som han sier I sølvpillen. Orfus' blikk symboliserer en metafor I denne operan, som umuligheten å se the real sannheten I hvite øyet. Og videre, Orfus, metafor for en metafor. Orfus metafor for en, Eurydike metafor for mer enn en. Altså her vi inne på en distinksjon mellom den ene på den ene siden og den mange på den andre siden. Sosial og asosial.